I šest. 96 Niti seks Veznici tri Konjunksjoner tre Ja ustanem čim budilica zazvoni Jaj står opp så so snart vekkerklokka ringer Postanem umoran čim moram učiti Jeg blir trett så snart jeg skal lære. Prestajem raditi čim navršim 60 godina. Jeg slutter å jobbe når jeg blir 60. Kada ćete nazvati? Når ringer du? Čim budem imao slobodan trenutak vremena? Så snart jeg har tid nazvat će čim bude imao nešto vremena. Han ringer so snart han har tid. Koliko dugo ćete raditi? Hvor lenge skal du jobbe? Radit ću dok budem mogao. Jeg skal jobbe så lenge jeg kan. Radit ću dok budem zdrav. Jeg skal jobbe så lenge jeg er frisk. On leži u krevetu umjesto da radi. Han ligger i senga i for å jobbe. Ona čita novine umjesto da kuha. Hun leser avisen i stedet for å lage mat. On sjedi u krčmi umjesto da ide kući. Han sitter på pubben i stede for å gå hjem. Koliko ja znam, on živi ovdje. Sovit ja vet, bor han her. Koliko ja znam, njegova žena je bolesna. Sovit ja vet, er kona han syk. Koliko ja znam, on je nezaposlen. Så vidt jeg vet er han arbeidsledig. Jeg hadde kommet tidsnok dersom jeg ikke hadde forsovet meg. Jeg hadde kommet tidsnok hvis jeg ikke hadde mistet bussen. Dorian. Jeg kom ikke i tide fordi jeg ikke fant veien.